Jeg husker selv, første gang jeg kom på foreldremøte, og bare, kjente ingen, og så som alle kjente hverandre, og hvor skal jeg sette meg? Så så jeg ei mor fra barnehagen, som tilfeldigvis kollegaen min nå. Så jeg klamret meg omtrent til hun. Det er ubehagelig. Da lytter du til Sunnhordlandpodden, en podcast med fokus på å fremsnakke og heie på folk som brenner for noe her i Sunnhordland. Du som lytter vil bli bedre kjent med de som står på som gründere i næringsliv, idrett og kulturliv. Målet mitt er at podcasten skal bidra til en fremsnakkingskultur, bulyst og økt kjennskap til alt det spennende som skjer i Sunnhordland. Vil du vite mer om podcasten og hvordan du eventuelt kan bli en samarbeidspartner? Sjekk ut sunnhordlandpodden.no. Og jeg setter stor pris på om du er med og deler podcasten med noen som du tror kan ha glede av den. Nok om da, her dagens episode. Hvordan skal vi som lokalsamfunn ta imot og ta vare på de som kommer flyttende til regionen? Da har Borghild Gullberg Bakker noen tanker om, så velkommen til Sunnhordlandpodden, Borghild. Tusen takk. Du har jo erfaring både fra jobben som minoritetsspråklig rådgiver i Stord kommune og som innflytter til Stord. Så har du noen sånne innledende tanker og refleksjoner rundt dette med hvordan skal vi ta imot folk som kommer? Jeg vil si det handler om å være åpen. Rett og slett det med å ikke ha så høye forventninger, men være åpen til å ta imot, ta kontakt. Det skal, ikke alltid det skal så mye mer enn et hei. Dette er noe av det vi skal komme tilbake igjen til etter kvart år, men det jo kjekt å bli litt bedre kjent med deg og din historie. Så hvis du skal få presentere deg selv for deg som lytter, hvem er Borghild? Ja, jeg er jo opprinnelig fra Suldal, eller oppvokst i Suldal, men jeg har en mor som er fra Stord, så jeg har bodd veldig mye på Stord i oppveksten min. Foreldrene mine har feriehus her, som er bygd der som mor min er fra da, i Kåravikjå. Så jeg har, eller sommerene mine, det var på Stord, rett og slett, det var basen. Jeg er jo adoptert fra India, men de har egentlig aldri preget meg så veldig i oppveksten, ikke uten at noen faktisk har påpekt hvordan jeg ser ut. Så det er noe med, jeg er utdannet lektor og har jobbet mesteparten av karrieren min i skolen, både som lærer og i administrasjonen. De siste årene har jeg vært på rådhuset. Så har du familie? Det har jeg. Jeg har to aktive gutter og en samboer. Jeg har jo snakket med litt ulike folk, og du blir beskrevet som ærlig og litt fanden i volsk. Jeg lurer veldig på hvem som har sagt det. Jeg må beskytte kildene mine. Men, ærlig stemmer nok, ja. Jeg vet ikke hva de legger i det siste der. Nei, si det. Jeg nok, kan nok ha raskere replikker på ting. Det kan du, det som jeg jobber med i alle fall, jeg kan nok bekrefte det. At jeg bare... Jeg sier det, du blir jo servert meg på en sølvfat, jeg må kommentere på ting som kommer. Som humor, eller? Ja, eller hvis noen kommer inn og trenger hjelp til noe, så kan jeg si til henne i del av kontoret med at bare spør, han elsker når det kommer kjekke damer inn og spør. Sånn er det. Du blir også beskrevet som raus og omsorgsfull, det er jo fint. Ja, det er fint. Mm. Og at du har en beundringsverdig balanse mellom alvor og spøk. Hva tenker du? Kjenner du deg igjen i det? Ja, det kan kanskje stemme. Det har jeg ikke tenkt så mye på, men det kan nok stemme. Jeg har jo nok også brukt humor litt som forsvar av det, for vi har vært gjennom forskjellige ting. Det har vi jo alle i livet. Og så er det med å finne balansepunkter da. Ja, kanskje. Du sa at du er ikke født her på Stord, men i Suldal. Eller, ja, du er opprinnelig i India. Mm. Hva tid kom du til Norge? Når jeg var ett år. Ja, sant. Så hvordan var det å vokse opp i Suldal? Det var fint. Det var trygt. Det var noe det jeg kjente til. Jeg hadde veldig mange gode venner, og jeg hadde slekt i nærheten. Så jeg hadde en fin oppvekst. Jeg brukte tid på hest og på dyr, og var veldig mye med venner. Så det var trygt og godt å bo i Suldal, men etter hvert som jeg ble eldre, så hadde jeg også et veldig behov for å gjøre andre ting, og bo andre plasser. Ja. For oss som er litt dårlig geografi, hvor i all verden er Suldal? Godt spørsmål. Det er i Ryfylke. Veldig mange her på Stord, der reiser til Gullingen på lærskole, og Gullingen er i Suldal. Hvordan er Suldal hvis du sammenligner med Stord eller Sunnhordland? Suldal er jo en veldig stor kommune i areal, men det bor lite folk der. Så det er jo da bygd opp rundt skolekrenser.
Og jeg bodde på den nest største plassen, kan du si, til Suldalsosen. Og når jeg gikk på skole der, så var det 1-10 skole. Så jeg gikk på samme skole hele tiden. Mens nå er det samme ungdomsskole da. Du har det for en far som var lærer, stemmer ikke? Stemmer. Jeg har begge foreldrene mine er lærere. Far, ja, så du har fått det litt inn med blodet? Ja. Far, ja. Ja. Kan ikke si at jeg ikke er preget i alle fall av oppveksten. Jeg skulle jo aldri bli lærer. Det var det siste jeg skulle bli. Men så ble det noe sånn allikevel. Far min, han har jobbet mest med administrasjon da. Og var rådgiver for ungdomsskolen da. Men ifølge ryktet da, så er du norsklærer på din hals. Ja. Eller nynorsklærer, ja. Faktisk. Ja. Jeg har alltid skrevet nynorsk. Det har ikke vært aktuelt for meg å bytte målform. Og jeg gikk jo på videregående i Sauda, der det var omtrent 50-50. Men jeg holdt noe standhaftig på nynorsken min. Når jeg ikke bruker engelsk, så har det liksom vært ordet nynorsk. Kan det få utslag i at du går gjennom plakater og tekster med stor interesse og lupe? Ja. Finner du ofte å skrive feil? Ja. Eller, ja. Og jeg prøver, jeg vet at jeg må skjerpe meg litt på det også. Har fått beskjed om at det er jo liksom nørdete da. Kan ikke få det, rett og slett. Det gjør vondt når jeg ser sånne tydelige orddelingsfeil, eller ja. Du må ikke gå inn og lese på sånne episodebeskrivelser på denne rapporten, for da da kommer du til å merke det, for å si det sånn. Studiemessig da, hvor reiste du? Ja, jeg gikk på videregående i Sauda, så reiste jeg til Bergen, og begynte på universitetet, på språk og informasjon. Ante jeg egentlig ikke hva jeg ville. Så det var litt sånn, jeg hopper på noe og ser hva som skjer. Men så fant jeg ut at jeg savnet litt det der med å gå i en klasse og ha et miljø. I tillegg så var jeg tilfeldig vikar i Suldal, når jeg var hjemme på ferie. Og da, kanskje jeg skulle bli lærer. Det var jo tross alt lange ferier i alle fall. Så det var egentlig litt tilfeldig at jeg havnet på lærerskolen også. Men fortsatt i Bergen? Ja, på høgskolen i Bergen. Og så har du også et år ute i USA, i en by som heter? Minneapolis. Stemmer, litt vanskelig å si. Men ja... Det har jeg hørt rykt om at det var i hvert fall minst ett litt spesielt restaurantbesøk. Vet du hva jeg snakker om da? Nei. Nei, sånn er det. Det er kjedelig når folk... Jeg husker det ikke. Og jo, kanskje du når de kommer en levende hummer og noen reiber i tralla? Stemmer, dere roter dere inn på en litt... Veldig, veldig fin plass. Ja. Det var de første vekene vi var der. Stemmer. Hvordan i alle dager har du fått høre dette? Ja, men det stemmer, ja. Mhm. Hvordan fungerer det da på et studentbudsjett? Det høres jo litt sånn, kanskje litt dust ut å si det sånn, men vi følte oss veldig rike. Dollaren var veldig lav, akkurat da det var i 2007. Så vi tenkte lite på penger, egentlig. Rett og slett. Og så hadde vi jo ikke penger på Comic-in, vi var bare sultne og måtte finne en plass å ete. Men ble det hummer? Nei. Hva ble det da? Det ble sikkert noe biff eller noe sånt. Jeg tror vi ble litt for fjamsa. Ja. Det var i hvert fall en opplevelse som gjorde inntrykk på hus som du var sammen med. Ja. Sånn. Men hvordan er forholdet ditt til USA i dag? Jeg elsker fremdeles USA, det må jeg jo bare si. Til tross for interessante presidenter og forskjelligt, så må jeg jo si det er et eller annet. Og jeg vet ikke hvorfor, jeg har alltid vært litt fascinert. Og hadde veldig lyst til å reise i 2020, da hadde jeg faktisk bestilt tur også, som... Det er selvfølgelig ikke ble noe av da. Nei, sant. Skulle i bryllup til huset jeg bodde med på campus, og det ble ikke noe av. Så etter det så har jeg liksom ikke kommet meg dit. Nei. Men jeg har veldig lyst. Og så har du veldig sansen for amerikansk humor. Mm. Hva ligger det i da? Jeg tror det er litt den der, det er faktisk litt i vinden akkurat nå, Friends. Jeg sier jo den ene stjerne der faktisk nettopp død. Friends har jeg likt helt siden jeg var veldig ung, helt til de kom, serien kom. Og synes det er fremdeles er fantastisk, og skjønner ikke at folk ikke ler like høyt som meg, rett og slett. Amerikansk humor, jeg synes, veldig mange snakker om britisk humor, men jeg synes faktisk amerikansk humor kan være veldig, veldig morsom. I dag så har ikke episoden en sponsor, så derfor legger jeg inn litt egen reklame. Har du behov for hjelp til innholdsproduksjon, foto, video eller kanskje en podcast? Da kan det hende at jeg, lekende lett, kan hjelpe deg. Det siste året så har jeg laget innhold sammen med Kattmakken, Stor Hotel, Ateno, Stor Kommune og Region Sunnordland, for å nevne noe.
Du kan jo ta kontakt med deg for å få litt referanser, hvis du ønsker det. Og så kan du ta kontakt med meg hvis du har et prosjekt som du tror at jeg kan bidra til. Og hvis din bedrift har lyst til å bli sponsor av Sunnmørepodden, så er det i alle fall bare til å ta kontakt. Nok om det, tilbake til dagens episode. Men tilbake igjen til Stordal, hvordan havner du her? Litt morsomt egentlig, at for når jeg skulle søke videregående, så vurderte jeg å søke meg her til, på musikklinjen. Hadde veldig lyst. Men som sagt, så har jeg en far som var rådgiver, som sa at det var ikke lurt. Det var et annet fylke. Kom til havnet bakest i køen. Og at jeg da burde søke på Skeisvang eller på Lundehaugen i Sandnes. Men jeg enda opp med å søke Almen i Sauda. I stedet for. Vi hadde lyst til å flytte til Stord da, og så etter jeg var ferdig i Bergen, så tenkte jeg, nei, nå, så kom jeg inn på masterstudiet på Stord, da, nå skal jeg bli på Stord. Så traff jeg Johanne i lag med nå, så hadde vi noen år her, og så bydde vi litt i Suldal, og så flyttet vi tilbake igjen. Ja, så det var sett her på øya på studiet du traff han? Jeg traff han før jeg begynte, men... Men vi er vel ikke i lag da, før etterpå, eller ja, på høsten da. Ja. Stemmer det at du også var innom tanken på å bli rektor i Suldal en gang? Ja, jeg har faktisk vært skoleleier i Suldal et halvt år. Jeg spurte om å ta et vikariat når skolen mangler rektor. Og sa ja. Ja, det, da var jeg veldig usikker, men tenkte det var til å prøve. Og da hadde vi jo bestemt oss for om vi skulle til Stord, så jeg tenkte det var en grei erfaring å ha med seg. Så det var faktisk veldig, veldig kjekt. Og her på Stord har du blant annet vært AS-rektor på Rommetøy skole. Stemmer. Hvordan var det? Det var travelt. Det var rett og slett veldig, veldig travelt. Og det er jo bare sånn at det så går ikke ting opp. Det er litt som å brenne lys i begge ender. Vi sleik litt med å få, rett og slett, få lov til å flytte inn i vårt, det nye, nybygget huset vårt, som vi levde i koffert der, og vi hadde unger som var flyttet på, så var sleik litt med å tilpasse seg, i alle fall den ene. Og så kom korona. Det var rett og slett veldig dårlig timing, rett og slett, på mange måter. Og i august 2022, da startet du en ny stilling i Stord kommune? Ja, eller begynte eller? Faktisk dere fellestjenester allerede da i januar i 2022. Ja. Da hadde jeg et vikariat på kundetorg og litt sånn saksbehandling og sånn, og så fikk jeg spørsmål om å ta den rådgiverstillingen. Stemmer, så den begynte i august? Den begynte i mai, faktisk. Så var de veldig trege til å oppdatere Facebook-siden sine, for de hadde lagt ut en sak i august. Stemmer, de var litt trege. Men uansett, da var du i hvert fall i gang med den stillingen. Hva innebar den? Det var jo rett og slett å veilede. Det er altså innbyggere som trang hjelp. Kanskje det særlig de som var ferdig med flyktningstjeneste, ferdig med introprogram, som da i hermetegn skal klare seg selv, men som fremdeles trenger veiledning til kommunale tjenester. For eksempel, hva finnes det? Eller hvordan går jeg frem hvis jeg skal sånn eller sånn trenger hjelp til dere? Men allerede i november 2022 så var det en sak i lokalavisen om at denne prosjektstillingen den hong litt sånn i en tynn tråd. Stemmer. Hvordan føltes det? Det er veldig ubehagelig, selvfølgelig, når du ikke aner om du har en jobb å gå til etter jul. Det vil si, jeg rekna jo med at jeg hadde fått noe i kommunen, i og med at du har en faststilling. Men det er ikke noe kjekt å være i en sånn situasjon, og da må en jo kjempe for det. Og det ga jo for så vidt resultat, i og med at stillingen ble videreført et år til. Det var læringsrikt, det synes jeg. Jeg lærte mye av den prosessen, og det, altså politikk. Jeg har jo lært mye av å jobbe på fellestjenester. Absolutt. Ja, for nå er den stillingen på vei ut. Dessverre. Hva tenker du om det? Jeg synes det er veldig synd. For det er, nå skal jeg si, det går jo litt i rykk og napp hvor mange som, innom, som dropp inn da, på rådhuset og trenger hjelp, men det er stadig noen saker som jeg blir bedt om å se på, altså gjerne, det kan være i forhold til skole eller barnehage eller andre ting, der en trenger hjelp, og rett og slett ikke helt navigere i systemet. Skal du søke bostøtte? Hva betyr alt? Å lese sakspapirer du får ifra NAV eller hvor det er. Det er ganske krevende for hvem som helst. Og hvis ikke norsk da, en gang er morsmålet ditt, så kan det være vanskelig. Ja, da kommer det ikke færre innflyttere kanskje fremover.
Jeg skulle ikke tro det, og kommunen har jo sagt ja til å ta imot en del til. Så, men det jo sånn med stillinger som ikke lovpålagte. Akkurat sånn som det i store kommuner nå, så det stramt, og da må en kutte der en kan, rett og slett, dessverre. Hva skal du inn i nå da? Nå skal jeg øve i fylkeskommunen. Jeg skal i en rådgiverstilling i seksjon for inntak og forvaltning og opplæring. Veldig spennende. Jeg vet egentlig ikke helt hva jeg skal gjøre, men jeg gleder meg veldig. Det må jeg si. Men vi skal altså snakke om da å komme flyttende til Stord, sant du har gjort det? Mm, to ganger til. Ja. Og du har jobbet med folk som har flyttet til Stord, så du har jo masse erfaring og kompetanse på det. En kan jo høre rykte om at Stord, det kan være en litt sånn vanskelig plass å få innpass, at storabuerne litt reservert og vanskelig å bli kjent med. Ja. Hvordan stemmer det med din erfaring? Jeg vil si at jeg tror ikke det noe vanskeligere å komme inn på storabuen enn noen andre, vil jeg si. Og det jo også litt hva du gjør det til selv. Jeg ser jo en klar forskjell nå ifra når jeg bodde her sist, og da var jeg student også. Men det var jo et samlingsbasert studie, som du var ikke på skolen hver dag. Og nå, at du må gjøre noe selv. Du må være aktivt oppsøket. Nå vet jeg at en prøver mye bra her. En har hatt hjelp, jeg har flyttet til Stord, som var i regi av kommunen eller biblioteket. Og det var jo ute i Sagvåg på Nysete. Kjempebra initiativ, synes jeg. Og så nå det Mingel også, som jeg synes veldig bra. Og jeg oppfordrer virkelig folk til å bruke sånne, hva skal jeg kalle det, begivenheter. Som ja, eller møteplasser. Møteplasser, ja. Rett og slett. Men du må gjøre en jobb selv. Og det kan være vanskelig. Jeg synes det har vært vanskelig. Og særlig hvis du ikke jobber, for eksempel hvis du har en arbeidsplass som av øye, eller ikke. Det noe med at du får en del relasjoner på jobb, og det noe med å bygge videre på deg. Har du noen tips til hvordan en kan gå frem da for å skape egne relasjoner? For meg ble det jo faktisk det å synge i kor. Der har jeg fått flere gode venner, som jeg setter veldig stor pris på. Veldig, veldig kjekt. Og det der med å gå på noe, og det kan være ganske tøft, tror jeg, for noen å ta steg og gå alene første gang. Og da har jo vi, nå sier jeg jo vi, som jeg selv også, den lokalbefolkningen her, man har en jobb å gjøre. Det må være raus og inkluderende åpen mot de nye som kommer. For hva kor ble du med i? Korona. Ja, det jo et trengende navn. Verdens beste navn på et kor post-2020, men det. Men det ble startet så lenge før. Lite visste deg. Ja. Men dere vant forresten også nettopp? Vi vant nettopp. NM, det var jo superstars. Det må jeg jo bare si. Du må si hva dere vant i, altså hva klasse var det? Det var sakralklassen, faktisk. Og det jo egentlig ikke. Hva skal jeg si? Jeg vet ikke helt hva mamma hadde forhåpninger om noe som helst, men det var jo litt overraskende, men veldig stas. Og vi har jobbet intenst, det må jeg jo si. Vi har en fantastisk dirigent som klarer å få ut det beste av oss. Er det sånn at det er opptakskrav i korona? Nei, det er jo ikke det. Jeg tror ikke det har vært det noen gang, men jeg hørte plutselig at jeg måtte jo synge når jeg startet i 2010. Og da sier jeg, måtte du synge for hun som var dirigent? Og ja, sier jeg. Og ja, det måtte ikke med. Jeg vet ikke helt. Men hvis noen har lyst til, så er det i hvert fall mulighet til å hive seg rundt og bli med. Ja, det er det. Det er det. Nå er vi 22, men vi har vært flere, vi har vært halvparten også. Ja. Er det andre aktiviteter som du har sett at disse fungerer bra for å få folk inkludert? Jeg vil jo si, en kommer jo alltid tilbake til idretten. Og så vil jeg faktisk også da slå et slag for dugnad rundt for eksempel fotball eller andre ting som ungene går på. Det er nok en del foreldre som sukker og mest sikkert meg selv og tenker, uff, liksom. Men det er en kjempe måte å bli kjent med folk og være med på dugnad. Og om du ikke akkurat får deg en ny bestevenn, så får du faktisk noen å si hei til, om ikke noe annet. Eller sitte med på foreldremøte, som også kan være ubehagelig når du kommer som ny. Og hvor skal du sette deg, og alle sitter i lag med noen. Så jeg tenker, ja, absolutt. Og melde seg frivillig til å være med på ting. Det er jo veldig masse forskjellige frivillige lag. Mm. Hvis en tar turen på for eksempel sånn som Folk i sentrum, som var nå i sommer, ja. Og som hvert år for så vidt, så er det jo en prestasjon av veldig masse forskjellig. Mm. Det er det. Men er det forskjell på å komme som innvandrer, tror du, og som en norsk tilflytter? Ja, for jeg tror jo at det er lettere for en norsk tilflytter å orientere seg i mylder av ting som finnes der. Både tjenester som finnes til kommunen og fritidsaktiviteter.
For en ting at du må jo veta hvor du finner dem, du må veta hvor du skal gå for å spørre, hvem skal du spørre, hvem skal du oppsøke. Så det vil jeg si. Og så det noe med at vi ofte redde for det som litt fremmed, rett og slett, og da det kan være et hinder for flere. For en tid tilbake så var jeg med på et arrangement som heter Folk møter folk. Ja. Der også traff jeg jo deg så vidt. Mm, stemmer. Du må fortelle litt om hva var det for noe? Folk møter folk er et opplegg som utviklet av Arendal voksenopplæring. Det handler egentlig om å koble mennesker som kan ha glede av å møte hverandre. Jeg skal ikke følge noen forpliktelser med det, men det skal være... målet for oss var at alle skulle få en ny person å si hei til på gata, rett og slett, etterpå. Og da brukte vi jo litt tid på å finne elever for voksenopplæring på stor, og koble dem med i lokalbefolkningen her, rett og slett. Og sette seg ned, og så fikk de sitte og snakke i en halvtime, cirka. Og så var det ikke mer forpliktende enn det. Så kunne de velge, noen valgte å bytte telefonnummer og ville treffes igjen, og andre kanskje ikke, og det helt greit. Hvor mange som møtte opp, sånn cirka? Nå må jeg tenke meg om faktisk, ja. Var med 22, tror jeg. Det var rundt 20, i alle fall. Veldig, veldig bra. Sånn, og vi fikk veldig mange positive tilbakemeldinger etterpå. Både på opplegget, og det der med, jeg tror at når folk ikke må binde seg til noe, så er det mye lettere å stille. Og de og elevene for voksenopplæringen hadde jo veldig lyst å være med på noe sånt. For de har nok uttrykt også for sine lærere til ditt, de savner litt kontakt med lokale, rett og slett. Er det en type arrangement som kommer til å bli arrangert flere ganger? Jeg håper det. I og med at jeg nå går ut av denne stillingen, og jeg var jo koordinator for dette, så vet jeg jo ikke, og kan ikke svare for noen andre, men jeg vet at både biblioteket og frivilligsentralen, de var jo også med på dette, det må jo sies, i tillegg til voksenopplæringer, og de er positive da, til å kanskje få til noe senere. Du sa at dere fikk god respons. Hvem var det som gav mest respons? Det var begge gruppene, både de som kom som innvandrere og flyktninger, og de som lokale. Det var en som sa at tenk at vi har så masse til felles. Hvem skulle tro at vi hadde aldri treffet hverandre, hvis det ikke var for dette? Så det jo veldig kjekt. Ja, den halvtimen som vi pratet i lag, gikk i hvert fall veldig fort. Ja, så bra. Så det var spennende å være med på. Du jo opptatt av inkludering av alle, og da å få til et varmt samfunn. Hva tror du skal til for at vi kan få det enda varmere her på Stord? Jeg vil jo også si at Stord gjør veldig mye bra. Det synes jeg kjempeviktig å få fram. Det så mange flinke folk her, og flinke lag og organisasjoner som gjør så mye bra for innbyggerne. Men oss, hvis jeg tenker hverdagsintegrering, eller hverdagsinkludering da, så tenker jeg at vi må gå litt i oss selv også. Hva kan jeg gjøre? Kan jeg gjøre noe i det hele tatt for å hjelpe andre? Eller for å få andre til å føle seg mer velkomne? Eller? Og da vil jeg jo tilbake til blant annet det med, som jeg nevnte på foreldremøte. Jeg husker selv, første gang jeg kom på foreldremøte, og bare kjente ingen, og så som alle kjente hverandre, og hvor skal jeg sette meg? Så jeg ei mor fra barnehagen, som tilfeldigvis er kollegaen min nå, så jeg klamret meg omtrent til hun. Det er ubehagelig. Og du ser jo også, da det jo foreldre, altså folk kommer jo fra her til stor, fra hele verden, og kjenner kanskje ingen. Så det der med bare å se, hvordan setter jeg med oss? Det skal ikke alltid, det skal så mye mer til. Bidra når det kjøring til aktiviteter, fotball eller håndball, eller hva det er. Og noen, for eksempel fra mottaket, kanskje har det ikke sant, de tar ikke bil, de trenger hjelp til å komme seg fra A til B. Still opp, vær sjåfør. Det koster jo så lite, du skal ha samme veien allikevel. Sånne, ja. Relativt små grep. Hvis alle gjør litt. Har du noen historier fra jobben nå som du kan dele? Eller ting som har gjort inntrykk på deg? Det som gjør veldig inntrykk på meg er jo særlig det som kommer til meg faktisk ikke kan hjelpe. For det jo av og til det kommer inn folk som egentlig trenger advokathjelp. Og det synes jeg veldig vanskelig. For jeg har jo veldig lyst til å hjelpe, men jeg kjenner mine begrensninger, og jeg vet her kan jeg. Og det måtte liksom være den enda en person som sier, nei, beklager, jeg kan ikke hjelpe deg. Det kan være ganske tøft over det, synes jeg. For det noe med oss, vi har jo lyst å hjelpe. Jeg tror at den går inn i omsorgsyrket som lærer eller sykepleier, så er det for å hjelpe. Litt tilbake til deg da. Når du ikke holder på med jobb eller synger i kor, hva liker du å holde på med da? Jeg er veldig glad i å lese, og det bruker jeg en del tid på, i hvert fall ifølge sammeboeren min, som kommenterer at jeg
i en annen verden, bokstavelig talt. Hva type bøker snakker man om da? Jeg leser veldig mye krim, det må jeg jo si. Og litt som biografer, litt som forskjellig. Sånn. Det har jeg alltid likt. Så jeg veldig glad i å lage mat. Jeg har jo tross alt 60 studiepoeng i mat og helse. Ja, såpass. Det var noe kjekkeste, kanskje det kjekkeste året, sånn studiemessig da. For det var jo for meg en lek, helt å gå på skolen. Hva type mat liker du helst å lage da? Kan vi heller si at jeg ikke liker å lage. Jeg er ikke noe særlig på baking av kaker. Jeg er jo ikke kreativ, klarer ikke å pynte fint og ikke... Men jeg liker jo veldig godt å lage mer type middagsmat, eller ja, det synes jeg er kjekt. Og så skrev du til meg at du lærte på den harde måten å si nei. Hva ligger det i da? Det ligger vel i at jeg har alltid hatt vanskelig for å si nei. Hvis folk spør meg om tjenester, eller hjelper til, eller hva som helst, så liker jeg å si ja, for jeg vil gjerne hjelpe. Men det er jo noe med å finne ut, få en balansegang da, mellom hva tid det går ut over meg selv eller min familie. Så det har jeg øvd meg veldig på de siste årene, rett og slett. Og det der med å stole nok på deg selv til å, nei, dette her, nå må jeg ha en pause, ta meg en time out. Det trenger jeg over til. Er det da du finner fram boka? Da finner jeg fram boka eller musikk. Ja. Eller går meg en tur. Hva musikk da, eller? Ja, hva musikk da. Jeg er jo en sånn sucker for 90-tallet, og det var jo glanstider rundt 2000. Tross alt, så hvis jeg skal virkelig bare koble helt ut, så kan jeg høre på ja, rundt 2000 er jo ungdomstider. Ja, sant. Tilbake igjen der. Så ser fremover nå da, hva er planene? Nei, hva er planene? Nå er det jo advent. Jeg elsker jo høst og advent og jul, og har en plan om å kose meg mest mulig i adventstider. Vi skal feire jul her på Stord i år, og det blir kjekt med foreldre og... forhåpentligvis treffer litt venner og forskjellig. Og en tur til Suldal blir det jo selvfølgelig også. Og så er det ny jobb, og det ser jeg frem til. Jeg synes det er trist også å forlate rådhuset, for jeg virkelig har det fint der, og veldig, veldig, veldig kjekke kollegaer. Hvor hen kommer du til å sitte her nå da? Det er gamle posthuset i 3. etasje der, så det er jo veldig nærme. Så vi tuller litt med at vi skal ha en sånn der løypestreng, der vi kan sende post til hverandre. Det er noe av det som skjer, eller så er det noe hverdag, mest hverdager. Det er ofte da. Da sier vi tusen takk for besøket i studio, og så ønsker vi lykke til videre i både ny jobb og med alt det som du brenner for. Takk for det. Takk for at du lyttet til dagens episode av Sunnhordland-podden, og har du lyst til å gi en tilbakemelding, så er det kjempestas om du sender en melding, enten til meg eller til gjesten som jeg hadde med meg i dag. Det er alltid inspirerende å høre ifra deg som har lyttet til episoden, hva du synes. Har du lyst til å gi podcasten en vurdering i Apple Podcaster eller noen stjerne på Spotify, så setter jeg også stor pris på det. Og har du kritikk og konstruktiv tilbakemelding, så er det jo kjempestas om du sender en e-post til for eksempel post@sunnhordlandpodden.no. Og hvis dette var første gangen du lyttet til podden, så håper jeg da at du har lyst til å sjekke ut flere episoder i arkivet. Det er så mange gode folk fra Sunnhordland som har vært innom studio og delt om det som de brenner for. Og jeg håper da at du har lyst til å slå følge med podcasten i sosiale medier. Du finner oss på Instagram og på Facebook. Det er også veldig flott om du har lyst til å sende inn ønske og tips om personer som du mener bør være med i podcasten fremover. Da ønsker jeg deg en fin dag, og så poddes vi plutselig igjen hvis alt går etter plan. Podcasten er produsert av Kjetil Fyllingen.